den franske Oscar-vinneren Marion Cotillards couture-kjole på den røde løperen overskygget visningen av Du Jour Au Nuit, som hun var til stede ved i Cannes. Minikjolen fra Maison Marte Margiela inneholdt et imponerende utvalg av fargerike paljetter, perler, biter av ølbokser og knapper kjøpt fra loppemarkeder i Paris og Brussel. Cotillard spiller i filmen om menneskelig overlevelse og verdien av penger i en arbeidsklasse, det belgiske samfunnet, og fikk selskap på den røde løperen av regissørene, som allerede har vunnet to Palme d'Or. Også strålende på den røde løperen var Aishwarya Rai i en ikonisk Roberto Cavalli atelierkjole, og Johnny Depps forlovede Amber Heard i et flagrende skjørt og en enkel hvit topp fra Vionet. Victoria Silvstedt poserte for kameraene i en utringet gullkjole på den røde løperen for den emosjonelle filmen, som tippes å vinne enda en Palme d'Or til regissørene.